Birgitte vil nå straks sette opp ett kort for hver av dere. Og dere skal spille videre på deres egne kort. Høyere eller lavere? Det er ikke lov å bytte. Like høyt? Det går bra. Men ikke noe bytte. Den som ryker først, får en tredje premie. Den som ryker nest sist, får også en trøstepremie som nummer to. And the winner takes it all. Det blir et hus til 2,2 millioner til én av disse tre. Vi har tatt bort i den kortstokken som var her. Vi starter med en helt ny kortstokk. Så her er det 52 kort. Ja. Forstått? Ja. Ingen protester? Nope. Nei. Nei. Da starter vi med et kort for Charlotte, Birgitte. God start. Stig, hvilket kort får du? Du får en firer. Og Elin? Ditt kort, det blir en femmer. Er dere fornøyd? Ja. Elin, sånn halvfornøyd? Ja. Preget av stundens alvor? Ja. Ja. Er det slik at alle dere egentlig har lyst på et hus? Ja. Det er helt riktig. Ja. Bombe. Ja, da går vi over til dama til deg, Charlotte. Da går vi ned. Da går vi ned fra dame, og vi går til en sekser. Bra! Du har en firerstig, og du velger? Må gå opp. Vi går opp, og vi går fra fire til dame. Og Elin, du har en femmer, og du går opp. Også opp. Og da går du fra fem til wow. I øyeblikket er det en liten fordel for Stig. Skal jeg bare si det at hvis det nå to av dere skulle ryke samtidig, så spiller dere sudden death videre om hvem som må ut, og hvem som får fortsette mot Stig eventuelt. Men det er lenge til vi kommer dit. Nå går vi på Charlottes tredje kort, og ja. Da bare legger vi det bort. Jeg kan gå opp, ja, altså. Bare legg det bort. Ja, ok, da. Nei, vi er large. Vi er large, hun hadde sikkert gått opp. Vi får en stor. Ok, til. Jeg er litt usikker, skal vi få se? Ja. Ja, vi må gå ned. Han går ned fra dame til seks. Og da, Elin? Seks til opp eller ned? Opp. Opp. Ja, det drar seg til litt. Charlotte, du har en sjuer. Hva gjør vi nå? Pappa sier opp. Pappa sier opp. Hva sier dere andre? Det er ingen som vil ta på seg ansvaret. Hva sier du? Jeg tror vi prøver opp. Hun prøver opp, har sju, og går fra sju til Bare nå over. Stig har en sekser. Vi må gå opp. Ja, ja. Går opp fra seks. Ja! Yeah! Det går veldig bra foreløpig. Elin har nier. Sikker? Og går Får gå ned. Hun sier ned. Hun sier ned, men hadde egentlig lyst til å gå opp. Går fra ni til Det var godt valg, du. OK. Damen Charlotte. Den går vi ned på. Den går vi ned på, og vi går fra dame Han må gå ned. Han går ned fra ni Helt bra.
Og Elin tar femmer. Går opp. Lukker øynene, går opp og går fra fem til... Det var synd. Synd er noe annet. Det er... Ok. Kom hit da. Du skal ikke gå tomhent herfra. Det er helt sikkert. Vi har noe å by til damen. Har vi ikke det engang? Det er klart vi har, som trøstepremie. Du har vunnet et weekendopphold for to på Kragerø Resort. Der innlogeres i Ocean View-suiten og kan nyte en helg med blant annet spa-behandling, golf og full pensjon. Verdien er på 20 000 kroner. Takk for innsatsen. Og god jul. Ja, vi skal jo etter hvert kåre en vinner, men nå kan vi like godt se på hva som tilfaller den som blir nummer to i kveldens konkurranse. Den kommer her, Ingar. Ja, la oss gjøre det. Da er det bare å glemme desemberkulla, for du har vunnet et krus for to med Royal Caribbean. Her bare våkne opp til en ny eksotisk destinasjon hver dag, nyte opplevelser ombord, eller bare ligge pal i sola. Premien har en verdi på 25 000 kroner. Er vi enige om at vi kårer bare vinnere her, gjør vi ikke det? Absolutt. Ja. Du kan leve med et krus også? Absolutt. Kan du, Stig? Veldig. For slåss om det. De ga bort huset for å ville på krus. Ja, vi har et Esta... Jeg kan ta det. Ja, det kunne du vel. Ja, ikke så dårlig ditt heller da, men... Men ok, Charlotte. Ja, der er det jo hipp som happ. Hipp som happ. Du går fra S til T. Det er vel ikke så bra. Jeg må gå opp. Du må gå opp. Og da går du fra tre. Kom nærmere, kom nærmere. Ja. Kjenner dere varmen? Ja. Ja. Charlotte, du har en tier. Vi må ned. Vi må ned. Ned. Ned fra ti. Hun går fra ti. Og så kom knekten, og vi har en husvinner! Du skal på krus, Charlotte. Gratulerer! Vi må få opp familien. Se en gang til på hva dere har vunnet, folkens. Ingar, kom igjen! Yes. Altså, fra hus- og hyttebyggerne Drammens Hus og Hytter har du vunnet ditt nye hjem. Drammens Hus og Hytter har mer enn 50 års erfaring med husbygging, og med eneboligen Solvik får du alt på ett plan med en universelt utformet første etasje. Her får du kjøkken og en stue det er godt å komme hjem til. Huset passer for en liten familie, og for dere som planlegger eller håper på en større familie på sikt. Du har selvfølgelig soverom og bad. Og i tillegg kan du innrede andre etasje med flere soverom, bad, TV-stue, kontor eller hobbyrom. Og premien inkluderer peisovnen Mi Ceiling fra Nordpeis, H-vinduet Fjæringstad med 70 år i bransjen byr på innbrudshemmende glass, og vinduer og terrassedører med eller uten aluminium. Og veggene de kles med Walls to Paint fra Forestia. Og fra Glava isolasjon, full isolasjon. Og dette gir huset verdi på 1,8 millioner kroner. Men det er ikke alt. For fra Vikingbad får du baderomsinnredning til 65 000 kroner. Fra Fagmøbler får du valgfri møbler til 150 000 kroner. Og fra Kjelsmarkiser får du fritt valg av solskjerming til 30 000 kroner. Fra Sektoralarm får du boligalarm og to års vektertjeneste til 15 000 kroner. Fra Igland-garasjen får du dobbeltgarasjen fjerde i størrelse 620x620. På en verdi på 150 000 kroner. Og premien har en verdi på 2,2 millioner. Nei! Nei, nå får jeg beskjed.
beskjed om at Kjells markiser dobler verdien, så da blir det solskjerming til 60 000 kroner. Ja! Hei, Max. Hva er du mest glad for, at du fikk Nintendo eller nytt hus? Nytt hus. Mm, blir det deilig? Ja. Ja. Er det ellers noe du ønsker deg til jul? Ja, en Manchester United-drakt. Wow! Fikk du sett kampen til United i dag, da? Litt. Ja. Skal jeg fortelle deg en hemmelighet? Ok. Jeg så hele. Nei, ja, det var strålende. Og hvordan går det med deg, Benjamin? Bra! Ja, er du veldig fornøyd? Ja. Hva skal du gjøre når du våkner i morgen? Bli glad. Ja. Skal du spille noe? Ja. Hva da? Nintendo. Ja, kanskje det, ja. Nei, vi må få mamma hit her. Vi snakker med mamma. Hva heter du, mamma? Marie. Hvordan føles dette her? Nei, jeg vet ikke, altså. Jeg har ikke helt ord. Det er helt sykt. Hvordan bor dere i dag? Vi bor i tomannsbolig. Mm. Det er fint med enebolig. Ja, du drømmer om... Ja. Ja. Mm. Det passer veldig fint. Fin julegave. Ja, det må jeg si. Det er liksom ikke alle som får en sønngave, da. Nei, det er litt... Blir det husbygging nå, da? Det gjør nok det. Mm. Ja. Hva sier far, da? Ja, det er lettelig. Kjell Inge og Tove, vi deler jo tomannsbolig med de, så det er ikke noe kjent med dere, men enebolig, det hadde vært bra. Hva sier du om disse bryllupsplanene vi har vært innom tidligere i kveld? Åh, skal det være tema? Hvor lenge har du vært forlova? Vi er ikke så ymmere opp på dator. Det er 8 år. Ja, 8 år bare, ja. Mm. Ja. Bare 8 år, ja da. Ok, det går ikke så fort, nei. Nei, vi er ikke så kjappe avtrekkerne, altså. Nei. Men med nytt hus, det blir noe annet. Det blir nok noe annet. Ja, der fikk vi den. Det er vi veldig glad for. Ok, men da konkluderer vi at dette blir en strålende jul, Stig. Ja, helt vanvittig. Tusen hjertelig takk. Det ble helt... Det var en sann glede, selvfølgelig. Dere skal få... Blomster av begynte, selvfølgelig.